Hallo, hallo alle sammen, og velkommen til Totally Accurate Battle Simulator. Det her er et nytt spill som kommer ut neste år, sommer neste år. Spillet er enda i Open Alpha, eller Open Alpha. Så dette er bare en slags demo på spillet, og linken til det her spillet, hvis du har lyst til å prøve det selv, så ligger det linken i beskrivelsen. Så bare trykker du på den, og så følger du hva du skal gjøre der, så får du dette spillet her, og du også. Det spillet her er et type krigssimulator. Vi skal gå gjennom noen leveler her, som er... Som rangeres fra lett til kjempevanskelig, sikkert. Jeg har ikke... Det eneste jeg har prøvd er Sandbox. Men vi skal prøve level. Eller... Ja, level... greiene. Og så ser vi... Også dette her går. Det kan være ganske kult. Sånn ser det ut. Her er alle fiendene. Og her på denne siden her. Her ser du strek på midten. På den siden så er det fienden. På den siden så er det... Der jeg skal legge ut mine soldater da. Her ser vi penger. Hvor mye penger jeg har. 500 kroner, for å si det sånn. Her kan man se... Her ser man performance impact. Det er jo... Liksom når du begynner å legge. På en måte hvor... Liksom, jo mer folk du plasser utover, jo tyngre vil på en måte spillet fungere på en måte. Det blir plutselig, hvis du står high, så begynner det å legge som et... Noe jævlig, for å si det sånn. Bare, ja, det glitcher og det blir helt fucka. Så, men vi skal prøve. Vi skal jo slå disse her sånn. Så ser vi hva vi har her. Vikings. Headbutter. Vi kan jo prøve noen av dem. Noen sånne. Ser vi hvordan det går. Sånn. Så starter vi, så ser vi hva som skjer. Oh, shit. Come on. Rød. Come on. Ta dem. Oh, shit, ass. De bare slenger seg rundt. Eller flyr de midt i trynet. Nei, det er... Vi taper, ser du sånn. De blå fankene også. Så jævla dritt. Hva skal vi prøve nå? Headbutters. Hva med vanlige vikinger? Ja, det har vært bare 3 stykker. 20 har vi nå... På mist, kanskje? Decent. Så får vi et par stykker til dem også. Sånn. Start. Så ser vi. Nå! Dette er kanskje litt overkill, men vi skal jo vinne dette her. Come on. Der, vet du. Vi vinner noe jævlig nå. Se her, da. Come on. Ja da, come on. Oi. Kom igjen. Ikke drepe hverandre. Der ja, victory. Vi vant. Woohoo. Yes. Her er det enda flere nå. Hva er det av pisen? Så har jeg bare... Dritt det. Vi kan... Vi har, nå har vi 1000. Footmans. Sånn. Der vet du. Start. Nå. Come on. Angard! Tjum! Der ja, der vant vi. Så lett som bare det. Åh nei, nå er det sånne skjoldfolk. Oh shit! Det var helt høv da med... Det er for få med sånne grid-system. Det driter vi. Her er det... Footmen og skjold. En hel høv. Skal vi prøve noe på Greach da, kanskje? Kanskje en hel høv med sånne. Der. Det er på light enda. Det er ikke...
Så bak så har vi masse skjoldmenn. Ja, der var de skjoldmennene her. Vi plasserer dem litt mer sånn på midten. Her, vi plasserer noen her. Der. Der. Og der. Nå. Come on, folkens. Nå tar vi dem. Tjom, tjom. Come on. Her. Driver de og slåss. Det ser jo ut som... Det er litt vanskelig å se, faktisk. Hvem er det som leder her? Det er litt sånn likt, faktisk. Ganske så jevnt. Her står det en og slåss. Nei, det er vann. Det er litt vanskelig å se. Hvem er det som kommer til å vinne? Her kommer de. Oh, shit. Det ser ut som... Oh, come on! Come on! Ta han! Come on! Han er alene! Come on! 3-1! Kom igjen! Nei, han der blåa... Nei, fy faderen! Kødder du med meg nå? Det var bare flaks. Det var bare kjempeflaks. Skal vi bare prøve igjen? Vi prøver igjen. Come on! Tjom! Tjom! Come on! Jeg tror det er sånn at man får ikke helt likt resultat hver gang. Enten så... Ene gangen så kan man tape, andre gangen så kan man vinne. Forhåpentligvis så er dette vinnings for oss nå, så... Come on! Charge! Kom igjen! De løper jo, de er jo helt sånn ragdolls da, alle sammen. Der vant vi! Se der, der vant vi, gitt! Oh shit, en hel høv med spearmen da! Åh, 1300. Åh, det hadde vært kult å... Ha en... Da har vi... Ha en litt lengre bak. Der! Da har vi 600. Så bare... Masse footmans. Ja, masse. Det var ikke så jævlig mange. Vi prøver. Come on! Sleng ut disse ninja-stjerne dine nå. Oh, shit, sjekk da! Tjom, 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 tjom! Ja da! Come on! Han kommer til å drepe alle våre sånn. Der døde vi. Alle sammen. Faen. Det var... Faen da, så hadde vi bare hatt råd til... En ninja-fyrtell. Så vi har det så dårlig... Nei, det var ikke her. Vi har det så dårlig her, da. Tror kanskje det er nesten litt bære, kanskje? Kanskje det er like greit? Så har vi en sånn en. Nei, den er 500, fanken. Take one, du. Nei. Hva skal vi ta? Vi bare fyller ut med... Ninjas. Det er masse ninjar. Come on. Nei, fara. Ikke råd til det. En viking, ja. Sånn. Start. Come on! Angrip! Come on! Come on! Ja, de fikk rødda. Fy faen, det er... Ninjaen er faktisk ikke så veldig dårlig, egentlig. Dette kan vi greie. Dette greier vi. Fy faen, det var beste taktikken å gjøre det der. En høv med disse. Og dette her er... Hva er det her for noe? Er det tyver? Det tror jeg det er. Jeg tror det er sånn thieves. Tror du det er disse? Da må vi bare være mye bedre. Da må vi bare... Sette opp en hel høv. Marchers. Og så... Noen sånne footmans. Sånn imellom.
Så de bare løper forbi, ikke sant? Ok, hva er det vi får her da? Vi kan få en katapult. Sånn, start. Vi prøver. Der ja, come on! Shit, come on! Det her går ikke bra. Nei, oi. Come on! Det her går kjempedårlig. Come on! Frem med han, mars der at en! Come on! Dette greier du! Come on, flott deg! Fuck. Fuck. Kanskje ikke... så mange archers. Footmans er faktisk ganske greit. De kan jo bare plassere her. En del da. Men vi må få plass... Vi må få... få plass til den katapult, tror jeg. Til. Her. Der. Start. Come on, folkens! Let's do this! Hacha, hacha, hacha! Come on! Nei. Dette går ikke bra. Nei, mistet vi begge katapulta. Fy faen. Come on! Du som løper her, come on! Nei! Helskotan! What the fuck? What the fuck? Hva vi bare gønner på her nå? Er det på misk? Det jeg tenker på, vet du, er sånne kanoner. Sånn. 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 Og så har vi råd til en til. Sånn. Start. Come on! Pum-puff! Jeg tror ikke at den går så jævla bra. Come on! Kom igjen nå! Puff! Nei, faren han tuter meg, altså. Det er disse katapulte, det er noe jævlig bra, altså. Ok, ok, ok. Hvor mange... disse får vi? Får en hel høv av disse her, vet du. Ja, fy faen, vi får dritmange, vet du. Det er vanlig, da. Skulle nesten... så har vi en sånn en. Start. Come on! Smunk, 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 smunk! Kill them all! Kill those bitches! Ja da! Come on! Ninja stars! Kom igjen! Ta dem! Ja da! Ja da! Ja da! What up, bitches? What up, bitches? Greit, da sier vi takk til denne episoden her. Back. Det her vil jo lage seg sikkert. Ja, vi er på level 6. Så... der tok vi 5 leveler i en smikk på en episode. Hvis du likte denne episoden av Totally Accurate Battle Simulator, lik videoen. Trykk den tommel opp greia. Abonner på kanalen hvis du vil se mer av Totally Accurate Battle Simulator. Og kommenter hvis det er noe du lurer på. Kjøla hei, kjøla hopp. Vi ses neste gang. Ha det godt.